Til lørdag, Kristian, så det V75 her på Bjerke. Du har to hester i Big Noon-pokalen. Det V75-3. Vi kan begynne med den du husker selv. Sett Boko, hvordan det med han for dagen? Nei, han virker veldig fin og går jo jevne gode finløp hele veien. Så står litt langt ut på vingen, men litt tur på veien, så han absolutt trippelaktuell. Hva med nummer 2 Floris Baldwin som vant sist? Ja, han kjennes kjempefin. Hun gikk en veldig fint jobb i dag, og formen i annars. Så fra fin spor, så han tidlig aktuell. La Raja Vraita stå på innersporet der. Hvordan ser vi på dette her? Det vanskelig å si. Den har feilet litt i innersporet der og sånn. Så, men det klart den i en feil for utgave er jo veldig kjappe bein. Altså. Men det mange måter å vinne løpet på. Hvem var egentlig best form av sett Boko Floris Baldwin? Det ganske likt. Utstyrsmessig, kommer du til å gjøre noen store nyheter? Nei, det blir optimalt på begge to, så sant bane og vær tillater det. Ellers så blir det kanskje noe at vi må sette på noen bakskjord.